Og velkommen til denne her digitale sendinga som vi kjører her fra verste på integrerte verste for integrerte helsetjenester på Gjøvik. Og dagens møte eller webinar er jo arrangert av oss i Helse Inn sammen med dere Kjersti i leverandørutviklingsprogrammet og Digital Innlandet. Og vi er kjempeglad for at det er så mange som følger med oss på denne her sendinga. Og at det er så mange som er interessert i å lære litt mer om innovative anskaffelser. Vi ser at det er påmeldte fra hele Norge, og det er vi jo kjempeglade for. Og så, vi i Helse Inn, vi brenner jo for innovasjon og samskaping for bedre folkehelse og mer bærekraftige helsetjenester. Og det å ta i bruk innovative anskaffelser vet vi at er et veldig godt verktøy for det. Og derfor så har vi jo jobbet tett sammen med deg, Kjersti, over flere år, og vi har hatt flere lignende arrangementer som det her. Og målet med den her typen møte som vi har i dag, det er jo rett og slett å senke terskelen litt grann for å ta i bruk dette fantastiske virkemidlet, innovative anskaffelser. Vi vet jo at noen synes at det er litt vanskelig å få litt sånn torskeblikket når de hører anskaffelsesbegrepet. Men det vi har gjort i dag er jo å invitere folk som er skikkelig gode på akkurat innovative anskaffelser, men også noen som har skoa på ute i praksisfeltet fra helse- og omsorgstjenesten, som skal fortelle litt om sine erfaringer da. Så vi håper at dere blir inspirert og motivert til å ta det i bruk. Det er jo rett og slett målet vårt, Kjersti. Vi har lagt opp til en sånn 2 timers program fram til klokka 11. Dere skal få en liten pause også, så dere rekker å fylle opp kaffekoppen underveis. Og så går jo sendinga på YouTube, det har dere jo sett. Men vi har også opprettet en sånn Slido hvor dere kan stille spørsmål. Og alle dere som har påmeldt skal ha fått det på e-post. Hvis ikke, så ta kontakt med Sindre i Helse Inn, eller oss på Facebook, så får dere den Slido-koden. Så er det ikke sikkert vi rekker å svare på alle spørsmål i dag, men da har vi jo fått kontakten deres og kan følge opp. Og det er jo målet, at det skal komme masse henvendelser og folk som har lyst til å ta i bruk innovative anskaffelser. Så vi er kjempeklare for å sette i gang. Vi gleder oss. Vi synes det er så gøy at det er så mange som er med og følger sendinga. Og så har vi begynte jo tidlig å jobbe med det arrangementet her, og da tok vi kontakt med fylkesordfører Even Alexander Hagen, som spilte inn en liten filmsnutt til oss. Og som dere ser, så er den fra i høst, så det er litt grønt ute. Vi begynte jo tidlig å planlegge arrangementet, og så måtte vi flytte litt på det. Men det han sier om innovative anskaffelser, det er jo like relevant nå, så vi får bare se bort ifra at det er litt grønne blader på treet, og så hører vi hva fylkesordføreren har å si om innovative anskaffelser. Vær så god. Hei sann, Even Alexander Hagen her. Jeg er fylkesordfører i Innlandet. Og det er jo veldig spennende, fordi at nå driver også etablere et helt nytt fylke, og så er jeg halvant år gamle. Og ikke nok med at oss nå etablerer et nytt fylke, det har vi gjort midt oppe i en pandemi, og det krever veldig mye til oss alle sammen. Men det å si er jo at i Innlandet så er det eventyrlige muligheter. Oss mener at vi kan få til mer nå når Oppland og Hedmark har gått sammen og skal løse problemer og finne gode muligheter sammen enn oss gjorde kor for oss. Men derfor er jeg glad for at det er gode krefter i samfunnet som blant annet setter søkelys på det med innovative anskaffelser. For det er når du sitter med et problem, eller du sitter med en utfordring i hverdagen, det er kanskje ikke du selv som har de beste løsningene og mest kreative ordningen for deg. Kanskje er det slik at det er andre som kan komme inn i bildet og være med og utvikle gode løsninger. Derfor er jeg glad for at vi har gått inn i samarbeid med innovative anskaffelser, og jeg håper at dere som er med på konferansen i dag blir inspirerte til å tenke nytt og tenke samarbeid om å finne svar på de utfordringene vi sitter med. Og innenfor helseområdet så er det mye å ta tak i. En ting er jo nå at vi nettopp har vært gjennom en pandemi og har sett at helse er så viktig for oss alle sammen. Vi blir rammet helt like inn i marg og bein hvis helsa vår blir satt ut av spill. Og det rammer jo også som samfunn. Men helse, det er ikke noe å bygge samfunn. Og helse er også viktige arbeidsplasser. Og det vet jeg, for jeg har vært med nå og diskutert veldig mye sykehusstruktur, for eksempel i Innlandet. Og så har jo nå kjempemuligheter knyttet til at det skal komme et nytt hovedsykehus i Innlandet.
Og det kan oss jo gjøre ved å bruke gårdsdagens teknologier og gårdsdagens kunnskap, men jeg sikker på at oss får til enda mer hvis oss nå går sammen og tenker hva framtidens helsetjenester, hva løsningen som folk etterspør i tida framover, og hvordan kan oss også gå på nye arbeidsplasser i Innlandet. Så jeg ønsker lykke til med dette viktige møtet, håper at det kommer mye spennende ut av det. Formiddagsseminaret fra idé til handling, innovative anskaffelser i praksisfeltet fra helse- og omsorgstjenesten. Jeg er Kjersti Granåsen, og jeg jobber som innovasjonspådriver i Nasjonalt program for leverandørutvikling. Og jeg gleder meg til å få dra dere litt igjennom hva er egentlig dette her med innovasjon i offentlige anskaffelser. For det er jo et begrep vi bruker mye, men hva er det nå egentlig? Så hvis jeg får opp presentasjonen min, så kjører vi i gang. Hvorfor, hva og hvordan? Hvorfor skal vi drive med innovasjon i offentlige anskaffelser? Hva er grunnen til at dette er satt på dagsorden hos så mange? Jo, det handler om at det offentlige kjøper inn for 600 milliarder kroner hvert eneste år. Og de innkjøpene, de skal være gode på en eller annen måte. Og dette her kan være elementer for hva som er gode innkjøp. Samtidig så har vi store samfunnsutfordringer eller samfunnsoppdrag som ligger foran oss. Og det er viktig at vi løser de også på en god måte. Og i dette her så skal jo alle bærekraftsmålene ligge. Så dette her med innovasjon i offentlige anskaffelser, det kan ligge langs hele denne skalaen, fra enkle gode innkjøp til å løse store samfunnsoppdragene og møte bærekraftsmålene. Det er fremtiden vi gjør dette her for. Det er vi som innbyggere som forventer at tjenestene blir bedre og at pengene brukes smart. Men samtidig så etterspør politikerne våre dette her. Stortingsmeldinger og flere offentlige strategier peker på nettopp innovative anskaffelser som et godt virkemiddel for å løse samfunnsutfordringer og gjøre gode innkjøp. Og så trenger jo verden bærekraftige løsning. Vi skal møte bærekraftsmålene. Vi som har jobbet med innovasjon i offentlige anskaffelser i leverandørutviklingsprogrammet de siste 10-12 årene, vi har også jobbet intensivt på helsevesenet de siste 3 årene. Og de viktige områdene på dette helsefeltet der vi har spilt en rolle, altså innovative offentlige anskaffelser har spilt en rolle, det er innenfor velferdsteknologi, som aktiviseringsroboten Berntsen for rehabilitering, kommer noen eksempler her også. Det er innenfor kommunikasjon og plattformsløsninger, som videosamtaler for akuttmedisin i Vestre Viken. Det er pasientoppfølging hjemme for digital hjemmeoppfølging. Innenfor bygg er det sykehus- og bolig- og omsorgskonsept. Innenfor teknologi og logistikk og arbeidsflyt har vi også noen løsninger. Og innenfor pandemien har det dukket opp flere forskjellige anskaffelser. Så noen eksempler uten at vi går helt i bredden. Så er det noen elementer da, som er viktige i dette her IOA-begrepet. De mest kjente og mest brukte elementene, jeg skal prøve nå å dra dere gjennom det som er mest brukt, og kanskje hvordan vi kan bruke flere av de. Det mest kjente, og her kommer dere ikke til å se hva som er skrevet, for det er veldig liten skrift, men det er disse elementene, de brukes mye i Innlandet i dag. Vi er dyktige på dette her. Foretakene er dyktige på det, og bedriftene er dyktige på det. Foretakene starter med behov. Det står behov på denne her. Kartlegger behov og brukere. Og så tenker vi ofte fort på innovasjon. Innovasjon, det driver vi med hele tiden. Alle sammen. Vi forsøker å gjøre ting enklere for oss selv. Selv om vi kanskje ikke tenker på det, så kaller vi det ikke for innovasjon. Men vi gjør det hele tiden. Alle sammen. Og noen ganger setter vi det system, og noen ganger bare skjer det av seg selv. Et annet element som vi bruker i denne innovasjonsprosessen, eller i denne innovative offentlige anskaffelsesprosessen, det er at vi undersøker hva som finnes i markedet. Det er vi også ganske gode på. Når jeg sier vi, så tenker jeg de offentlige foretakene. Og ikke minst involvere leverandørene til markedsdialog. Så dette er 4 elementer, men som dere ser så er det plass til noen flere her. Her er det mer å hente. Og det er her vi kommer inn i liksom, å finne elementene i en større sammenheng. For til å begynne med så handler det om hva er det vi egentlig trenger. Hva er det egentlige behovet, virkelig? Og så hjelper det jo ikke å
vite hva vi egentlig trenger. Hvis vi, og vi får jo ikke kjøpt det hvis vi ikke forankrer en igangsatt innovasjon, eller spør om vi får lov til å bruke penger på dette her, eller ikke ha penger i budsjettene våre. Det lar det seg faktisk ikke gjøre i det hele tatt. Så skal det også utformes etter hvert et konkurransegrunnlag med behovsbeskrivelse, altså ingen kravspesifikasjon, men behovsbeskrivelse. Det skal gjennomføres en anskaffelseskonkurranse, og gevinstene skal hentes ut. Så som dere ser, her er det ikke bare fire elementer som vi er veldig gode på i Innlandet og kanskje resten av Norge også. Her er det faktisk ni små elementer, eller store elementer som er satt i system, og når vi setter det en struktur, og jobber etter en struktur, hvordan vi skal komme i gang, og hvordan vi rigger for en god prosess, ja, da begynner vi å kunne hente ut gevinsten i den andre enden. Disse ni stegene, de finner dere på innovativeanskaffelser.no, som også sikkert kommer opp i chatten nå etterpå. Et par ting jeg vil nevne. Vi skal innom alle disse elementene, eller mange av de, og vi skal gå litt i grunden på dem. Gå litt i dybden på det med de innleggene som vi skal ha, og de samtalene vi skal ha i dag. Det er én ting, eller to ting jeg vil veldig nevne. Og det er at skal vi lykkes med IOA, innovasjon i offentlige anskaffelser, så må det være topplederforankring. Det må være mellomledere som er motivert. Det må være mellomledere som har vilje til endring. Og ikke minst ledere på flere nivåer må være deltagende og ta beslutninger underveis inn i den innovative anskaffelsesprosessen. Ledelsen er kjempeviktig, og det er ikke bare den fagledelsen eller den administrative ledelsen, men det er også politikerne. De må kjenne til hva som er behovet, og hvor egentlig man kan gå. Vi skal snakke mer om innovasjon etterpå. Jeg har bare lyst til å komme innom dette her med innovasjonshøyde. Som jeg sa, vi gjør alle sånne små innovasjoner hver eneste dag, men vi kan også snakke om stor innovasjonshøyde på mange ting. Eksempel på det. Medisindispensere som man kan ta med seg hjem til mennesker som skal ta medisinene selv, sånn at de ikke må, hjemmetjenesten må komme hjem til dem hver eneste dag, men de får rett og slett en medisindispenser som er automatisk på en måte. Det startet som en stor fellesanskaffelse med veldig mange kommuner. Og etter hvert så ble det utviklet denne løsningen, og så ble den liggende stille noen år. Og sånn sett kan du si at det var jo litt sånn nytt for verden når man jobbet med det, og det var i hvert fall nytt for de virksomhetene som jobbet med det, og hele prosessen var ny for virksomhetene. Og når den ble utviklet, så er den mest ny for de virksomhetene som under pandemien brukte denne, eller gikk til innkjøp gjennom en stor fellesanskaffelse av disse medisindispenserne. En annen ting som dukket opp under pandemien for vel et år siden, det er en produksjonslinje for åndedrettsvern. Åndedrettsvern, det har vi drevet med lenge. Det har en produksjonslinje for det, har vi også drevet med. Men det å sette disse tingene og få det på plass veldig kjapt under pandemien, det var også en innovasjon med ganske stor innovasjonshøyde. Ja, hva mer? Hvilke flere elementer er det som er viktig dette her sånn? Vi skal se på innleggene og dialogene, og gjennom denne formiddagen så skal vi gi svar på noen av de. Og vi hører gjerne på spørsmål i chatten vår. Så da er jeg klar for første innledere. Og det er Tor Seterang. Han er rådgiver og jobber med digital transformasjon i HelseInn. Rådgiver i velferdsteknologi, det er masse på Tor. Og han har erfaring fra flere kommunale anskaffelsesprosesser. Tor, vær så god. Hei. Jeg heter altså Tor Seterang, og jeg har hatt en reise innenfor dette med innovasjon i offentlig sektor, som har vært siden ca. 2005. Først som gründer, hvor jeg på en måte så et stort samfunnsutfordring, og syntes vi hadde en kjempegod løsning, og prøvde å fortelle verden hvor bra den løsningen var. Utfordringen vår da var at vi ikke klarte å treffe de anskaffelsesprosessene som foregikk. Vi hadde rett og slett noe i kofferten som ingen spurte etter. Og jeg begynte da på en lang reise med å begynne å snakke med folk om hva egentlig behovet, hva er det dette egentlig skulle løse. Etter hvert så satt jeg sammen med andre leverandører, fordi dette behovet var så stort og omfattende at vi var nødt til å sette
sette sammen løsninger for flere. Så gikk vi sammen, og så satt jeg da på tilbydersida sammen med etablerte leverandører som på en måte traff bedre anbudene. Etter hvert så kom jeg på andre siden av bordet, hvor jeg sitter sammen med kommuner i stor grad for å gjøre anskaffelser som skal treffe et behov som er nytt og veldig omfattende, og som går på tvers av organisasjonen inne i kommunen. Og jeg har liksom sittet og trykket på ulike drivere og hindringer i de prosessene. Hva er det egentlig som hindrer oss? Hva er egentlig, altså hvordan få til en god prosess fra en entusiast, kjenner på et stort behov, aner et mulighetsområde, men vet litt lite om hvordan man skal løse det, til vi faktisk har en løsning som støtter og fyller det behovet. Jeg har nesten lyst til å begynne bare med en sånn kort, liten anekdote. Vi ender ofte der på kommunesiden, så føles det sånn. Hva nå? Noen sier at vi må ha et nytt system som løser et behov. Og så møter vi en innkjøper som sitter sånn. Sitter med et stort, stort, stort felt, ser for seg en stor og vanskelig prosess, og det er ikke akkurat noe mange gleder seg til. Jeg har lyst til å ta det ned først, fordi hva er det som starter og begrenser? Det vi skal løse, det er det behovet som står den rosa skyen, det er drømmen. Og jeg er litt sånn tilbake hvordan disse prosessene kan begrenses i utgangspunktet, eller hvordan de kan åpnes. Så tar jeg dette helt ut, og så går jeg tilbake igjen til når Thor var liten, så vokste jeg opp sammen med en liten hund, en liten cocker spaniel, helt spesifikt, som var min beste venn. Den hunden, den døde. Da har Thor behov for, hva har han behov for da? Det umiddelbare blir, ja, jeg trenger en ny cocker spaniel. Det kunne føre til en veldig enkel prosess. Jeg kunne gå ut og så høre hva koster en cocker spaniel, få foreldrene mine til å spleise på det og kjøpe en ny cocker spaniel. Og så fikk jeg akkurat samme løsning som det jeg var kjent med og som jeg var glad i fra før. Eller noen kunne ha snakket sammen med meg og sagt at, ja, men Thor, er det egentlig det du trenger nå? Trenger du en turvenn? Trenger du noen som møter deg og er glad, samme med hva du gjør? Eller hva er egentlig behovet ditt? Og er du sikker på at det er en hund du skal ha, og i tilfelle kanskje en annen rase passer bedre behovet ditt akkurat nå? Ok, kanskje da skulle gå ut og si at jeg trengte kanskje ikke nødvendigvis en hund, men et kjæledyr, kanskje en pony, kanskje en katt. Skjønner du hva jeg mener? Altså, hvis jeg åpner spørsmålet, så åpner jeg også et mulighetsrom til å gjøre endringer som passer bedre i utviklingen. Jeg kunne heller ha fått med en hund som klarte å bære kløv når jeg gikk opp i marka etter hvert som voksen. Eller jeg kunne endt opp med en pony. Jeg prøver å bruke det som en sånn liten anekdote før jeg går inn i det offentlige anskaffelsesrommet. Fordi det er akkurat i vår artikulering av hva som er behovet, vi starter å lage begrensninger ofte for oss selv. Og for å åpne rommet, så trenger vi å snakke sammen for å forstå våre egne behov. Og kanskje vi skal bli mye mer åpne. Jeg tror det er nøkkelen i alle faser i en anskaffelsesprosess. Leverandørene er viktig. Hvem er det som skal levere? Og da er det ofte at vi begrenser til og med hvem som svarer på måten vi spør. Reft det forrige anekdoten min. Og ofte ser vi på leverandørene som litt sånne skumle. Noen er godslige, noen er store i kjeften, og andre, alle sammen skal prøve å mjølke oss mest mulig for penger. Eller skal vi se på dem rett og slett som venner, som er gode partnere til å hjelpe oss å finne gode løsninger? Tør vi å prate med dem? Og når kan vi prate med dem? Og hva kan vi prate med dem om hva? Det er veldig ofte førende i alle de prosessene jeg har vært i. Fellesnevneren er at både leverandører og kunder ofte føler at dette tar både for mye tid og for mye ressurser. Hvordan skal vi kunne få til dette på en håndterlig måte som er realistisk og som ikke spiser opp både kunde og leverandør, etterspørrer og tilbyder? Jeg tror at nøkkelen i det ligger å prate sammen, og så har vi hele tiden da måten vi har tenkt på i veldig mange år, som handler om juss og regelverk som skremmer vannet av alle, som gjør at vi begrenser oss kanskje veldig. Og jeg har sett at kulturen har heldigvis endret seg. Vi har liksom fått med oss innkjøp på å forstå at ja, det er faktisk lov å snakke sammen.
Men så har vi et spørsmål. Når kan vi snakke sammen, og hvem kan vi snakke sammen om hva? Det har jeg lyst til å snakke litt om etterpå. Fordi hvis vi går tilbake igjen til det første fase i det jeg så en stor samfunnsutfordring som var godt beskrevet i mange stortingsmeldinger og folk kjente det på kroppen. Vi er i en kjempeendring i helse- og omsorgssektoren. Og noe av utfordringen vår var at de som da skulle etterspørre løsninger, de hadde begrenset både kunnskap og forståelse på hva de kunne spørre om. For hva finnes ute der, og hva er mulighetene i nye verktøy? Og så møtte de et leverandørkorps som også hadde liten forståelse for de problemstillingene de skulle løse. Og når liksom de som skal anskaffe ikke vet hva de skal spørre etter, og de som skal levere ikke helt vet hva de skal levere, så blir ofte prosessen og løsningen fryktelig dårlig. Og det som ofte skjer er at du da ender opp med noe som ligner på det du hadde fra før, fordi det er så trygt. Og det er vi så glad i alle sammen. Nøkkelen, tror jeg, til å få til dette både effektivt og godt, det er rett og slett at vi er nødt til å involvere alle som blir berørt, og vi må forstå de ulike behovene. Vi må forstå innkjøpsavdelingen sitt behov for å gjøre dette reelt og etterrettelig. Vi må forstå behovet til en entusiast i organisasjonen som jobber med innovasjon og skal liksom tenke prosess. Og vi må, de har ofte liten forståelse for regelverket. Og disse må snakke sammen, og vi må ha respekt for hverandres behov i dette. Og jeg tror noe av nøkkelen i alt dette handler om samskaping, at vi må slutte å tro at vi er motparter hele tiden. Vi må være sammen for å finne gode og nye løsninger, og vi må våge å se på hverandre som nyttige medspillere. Alle sånne anskaffelsesprosesser de starter et behov, og jeg har vært inne på at jeg tror det er veldig nyttig å tørre å være litt åpen når vi prøver å finne ut og kunne beskrive hva som egentlig er behovet. Vi skal ofte løse en oppgave, og da har de som skal levere og løse oppgaven et behov. Ledere og mellområdere må forstå hva som skjer i organisasjonen, og så må vi ha med oss innkjøpsfunksjonen og tilbyderne, som ofte har ulike drivere alle sammen, og det tror jeg vi er lurt å være åpne om. Og det som ligger som sånne grunnleggende føringer i alle sånne prosesser, det er forutsigbarhet. Og i utgangspunktet kan det oppleves at det er vanskelig i forhold til innovasjon, for ofte starter en prosess, beskriver et behov, tror at du skal ha et eple og ender opp med en appelsin. Er det da forutsigbart, og hva er liksom kravene til forutsigbarhet? Det er ikke noe innovasjon hvis du vet at du alltid brukte en spiker, kjøper en spiker som akkurat like lang neste gang. Det er forutsigbart, men det er ikke noe innovasjon. Alle skal behandles likt. Hvordan skal vi da få ut, holdt på å si, kommende pansere på hverandre? Og så skal det være etterprøvbart, som krever dokumentasjon og systematikk. Noe av min erfaring er at vi bruker litt for lite av den verktøykassa som vi har tilgjengelig, og som er lov å bruke. Og det er ulike deler av den som kan brukes i mange av disse prosessene. Tradisjonelt så har vi ofte beskrevet hva vi vil ha. Det oppleves både trygt og forutsigbart, og det er enkelt å måle og sammenligne, for vi beskriver nøyaktig hva vi skal ha. Jeg tar et eksempel fra andre siden. Jeg var en gang selger av PC-er når det var helt nytt i Norge. Så var jeg på salgskurs, visste ingenting om teknisk i en PC, og følte meg som helt sånn... Alle de andre rundt meg kunne liksom, det var så mange megahertz per prosessoren, det var så mye RAM, det var så mye megabyte, og de solgte dette her med liksom stor entusiasme, og så videre. Hvor han som holdt kurset sier til slutt at, hør her, stopp, det er ikke det vi skal løse. Hva trenger kunden? Jeg har et bord her. Kan noen selge meg dette? Og alle kastet seg på og fortalte hvor hardt bordet var, hvor fint det var, hvor fort det kunne gå rundt. Så sier han at, helt feil. Jeg trenger en høl i veggen. Selv det hølet. Og det er en helt annerledes måte å tenke på. Og dette gjelder både innkjøper og leverandør, at vi er nødt til å konsentrere oss om behovet og våge å snakke om det, i stedet for spesifikt si dette er løsningen. Et eksempel som jeg ofte bruker, det har jeg hørt fra Gardermoen. De hadde en prosess hvor de skulle skape snørydding til den nye flyplassen. Og de satt seg ned og begynte å beregne ingeniørene hvor breier ploger, hvor sterke biler, hvor mange de skulle ha, og så begynte å sette opp dette i en arbeidsforespørsel. Til slutt er det en som sier at, hei, hva er det vi egentlig skal ha? Vi skal ha et snøfritt Gardermoen. Ups,
Skal vi våge å gå ut og bare spørre etter det? Sørge for at landingsplassen er fri for snø? Vet du hva det resulterte i? Det resulterte i et system hvor de har spillvarme som går under asfalten og smelter snøen. Vi trengte noen brøytebiler også, ja. Men det åpnet et helt nytt rom fordi de vågde å spørre åpent. Jeg tror at vi ofte begrenser mulighetsrommet vårt, både for oss selv og leverandørene, ved at vi blir alt for spesifikke alt for tidlig i prosessen. Et godt eksempel. Jeg har vært med på anskaffelser i det når vi begynner å flytte tjeneste hjem, så trenger vi for å gjøre det forsvarlig at vi får vite når det er behov for hjelp utenifra. Og da med en gang, vi trenger nye trygghetsalarmer, de skal være digitale. Og de er jo vant til at det ser sånn ut. Og så er det det vi spør etter. Jeg har vært med i prosesser hvor vi prøvde å utvide det begrepet der. Og hvis vi gjør det, nemlig, så har vi lov til å kjøpe akkurat det vi ber om. Og i det øyeblikk vi ser at det er behov for flere muligheter for varsling, så må vi ut på ny anbud. Og det er veldig arbeidskrevende. Fordi et trygghetssystem i dag, det ser sånn ut. Det er det vi trenger hjemme. Vi trenger ulike typer sensorer som forteller når folk ikke puster, eller når det ikke er bevegelse, når det ikke har vært i kjøleskapet, og så videre, og så videre. Alt dette er grunnlag for varsling, og det er det som er behovet. Og da må vi sørge for at vi spør så åpent at leverandørene kommer med hele den der, og at avtalene rommer det, sånn at vi ikke behøver å gå ut på nytt når vi finner en sensor som kan fortelle at Olga puster ikke lenger når jeg ligger i senga. Dette er prosessen. Jeg skal prøve å bare runde av, men behovet må hele tiden være førende i hele prosessen. Og behovet forstår vi ofte ikke helt selv når vi skal oversette det til konkrete anskaffelser. Da trenger vi å snakke med de som leverer, og vi må snakke åpent, og det har vi lov til. Derfor så sier jeg at vi må alltid samme hva slags modell dere velger, så velg en dialogbasert prosess. Våg å snakke med de som mener å ha et eller annet å melde inn i den løsningen som dere er ute etter, for å dekke det behovet dere har. Og jeg tror det er smart å da gå ut og fortelle verden at jo, vi er i anskaffelse, vi skal ha et system, vi skal levere tjenester mer og mer hjemme vi. Da trenger vi et system som gjør at dette blir forsvarlig. Hjelp oss med det. Og så kan de som da har retten til å melde innenfor det behovet, gå i dialog med dere, og da kan man snakke helt åpent. Og så får man begynne å fintune hva det trenger. Hold på å si, trengte jeg en cocker spaniel, eller trengte jeg noe annet? Og da blir det mye bedre kravspesifikasjoner. Og da begynner vi å smalne scopet. Og igjen så tror jeg det er lurt å ha en åpen dialog. Først kvalifisere partneren, for det er partneren som blir viktig her, fordi vi vet ikke løsningen, og løsningen dekker ikke behovet vi har om ett år. Derfor må vi ha en partner som vil være med oss på reisa, ikke bare helt til vi har liksom anskaffet det som er kjent nå, men også videre drift. Hva koster det? Hvordan skal vi håndtere endringer når det kommer nye løsninger? Blir vi nødt til å gå ut på nye anbud, eller dekker det vi har hele det? Og da er det smart å utfordre de som svarer at kanskje de er veldig gode på det. Disse er gode på det. Kanskje dere skal sette dere sammen og levere et konsortium, et svar til oss, som gjør at vi dekker både det vi ser nå, og det som er med oss i en utvikling videre. Takk. Da er det bare å stige på her. For nå har jeg lyst til å invitere dere til et liten panelsamtale. Fordi nå har vi fått høre litt fra ditt perspektiv, Tor, og du har jo jobbet virkelig på alle sider av bordet, hvis man kan si det sånn. Men så har vi også fått med noen gode klyngepartnere i Helse Inn. Da. Elise Kolås, du er innovasjonsrådgiver i Sykehuset Innlandet. Og så har vi Gunn-Mari Rusten, som er klyngeleder for Digital Innlandet. Og du representerer jo da litt over 60 bedrifter som jobber innenfor IT og digitalisering i Innlandet. Og Tor, deg har vi jo akkurat hørt brennende engasjementet ditt, så jeg gleder meg til å dykke litt ned i det her, fordi det handler jo mye om innovasjonstenkning og kultur. Kultur for samarbeid har du snakket litt om, Tor, så det har jeg lyst til å grave litt i. Men så har jeg også lyst til å spørre dere litt om det her med innovasjonstenkning. For Elise, hvordan er det? Altså, nå har du jobbet i Sykehuset Innlandet i 2 år. Ja. Ja. Men hvordan er det sykehuset jobber med innovasjon?
Hun har jo egen avdeling for innovasjon, forskning og innovasjon. Og det er egentlig ganske nytt. Det har ikke vært så alt for mange år i hvert fall. Og der er også et knippe innovasjonsrådgivere som hjelper til å kartlegge behov i organisasjonen i klinisk miljø. Og så bruker vi mye tid på å bistå med å søke midler, for vi har jo ikke interne midler til innovasjon, så det går mye på å søke eksterne midler. Og så er vi jo en del til å drive og bygge opp et system, noe støttesystem eller økosystem for innovasjon, og har jo dreget veldig god nytte der fra dere i Helse Inn, da, til å koble oss med gode utviklingspartnere. Og hvordan altså, har den måten dere jobber på endret seg nå bare siste året, vil du si? Ja, det vil jeg absolutt si. Og ikke minst hvis en ser liksom litt tilbake bare ett år, så har det endret seg veldig mye. For det, tidligere så var det ikke noen egen avdeling eller egne innovasjonsrådgivere dedikert til innovasjon. Og det var ikke at det ikke skjedde innovasjon, men kanskje litt mer introvert arbeid med innovasjon og litt mer fokus på teknologi og produkt. Og gjennom å få en egen satsing på det og jobbe litt mer strukturert med det, så har vi fått det at vi jobber mye mer med tjenesteinnovasjon. Og fått det at vi jobber mye mer ekstrovert. Vi samarbeider jo mye med dere sin, med andre klynger som Norway Health Tech og Vrind, og også akademia, ikke minst, med NTNU, HIN og så videre. Så vi har gått mye fra å jobbe introvert til å jobbe ekstrovert, og jobbe litt mer strukturert med innovasjon. Vi skal grave litt mer i det, Lise, men jeg har lyst til å høre med deg og Gunn-Mari, som har jobbet i flere år med bedriftene da, i Digitale Innlandet. Hva slags erfaringer har dere nå med innovasjonsarbeid i nettverket som du leder? Vi jobber veldig mye med det her å skape møteplasser og arenaer. Ikke bare mellom bedriftene i nettverket, men med bedrifter og offentlig sektor, hvor man da både jobber med å få innsikt, altså det å få kunnskap om behov, få problemstillinger som man ønsker å få løst. Så det å få felles innsikt rundt det, det å bygge relasjoner mellom personer og bedrifter. Vi ser jo at det her med tillit er også viktig innovasjonsarbeid når man skal finne partner og matche bedrifter som gjerne skal gjøre et innovasjonsprosjekt sammen. Vi har jo veldig tro på det her at morgendagens løsninger, det skaper man gjennom samarbeid og gjerne da, altså både tverrfaglig, men også tverrsektorielt samarbeid. Så det her med åpen innovasjon, åpne arenaer, det å bygge kunnskap og relasjoner mellom personer og bedrifter med ulik bakgrunn er noe vi jobber mye med. Vil du si at kulturen for samarbeid har endret seg nå, eller? Ja, jeg tror det. Jeg tror at det her å jobbe mer ekstrovert med innovasjon, at man er mer åpen for at det ikke bare skal skje internt i bedriften, at det er samskaping med andre, at man har behov for det. Og kanskje også noe med at, altså jeg representerer jo mange teknologibedrifter. Det er jo noe med altså det å spre og kunnskap rundt hva er det teknologi gjør mulig. For mange så er jo dette litt så nytt, og vi fikk jo en voldsom boost nå i kjølvannet av korona, så har man jo blitt enda mer fokusert på hva er det, eller hvordan må man tenke noe annerledes rundt en del ting, og hvor digital teknologi er en innsatsfaktor. Men for mange så er det nytt, og man trenger mer kunnskap rundt hva er det faktisk man kan bruke det til, eller hva er det som er mulig, hva er det bruk av data gjør mulig for min virksomhet, hva kan bruk av kunstig intelligens gjøre for min virksomhet. Så det er å liksom klare å tenke åpent, og det er jo over på det som Thor snakket om, ikke å definere løsningen selv, men å definere problemstillingen, og så invitere flere til å være med å løse problemet. Fint, det har vi liksom hørt litt fra bedriftssiden også, så lurer jeg på, Thor, du har jo nå jobbet som rådgiver innenfor velferdsteknologi i hvert fall 5-6 år for kommunene i flere av kommunene i Innlandet. Da. Vil du si at det har endret seg nå, altså måten kommunene jobber med innovasjon? Ja, absolutt. Jeg var så heldig, så jeg ble med i et prosjekt som var 6 kommuner i Sør-Østerdal, som allerede hadde finnet ut at det var dumt å prøve å finne opp dette selv. Så det var allerede etablert en kultur for å begynne å samsnakke
og egentlig begynne å definere da, hva behovet mellom kommuner. Og det var nytt, og dette har blitt etablert veldig bra mange steder, ikke minst gjennom det nasjonale programmet for velferdsteknologi, så er liksom kulturen for å sitte sammen og definere både behov og være kreative sammen, drive med det vi kaller samskaping, det har det skjedd veldig mye på. Mm. Når det liksom kom til konkrete anskaffelser, så stanger vi i andre sider i kommunen. Altså, dette er ofte de glødende entusiastene, som ikke forstår helt hva som foregår, og hva vi holder på med, og så blir det kulturkrasj ofte. Og sånn har det vært i nesten alle anskaffelsesprosesser, at du liksom, du har noe, ja, men kan dere gå ut så åpent da? Det har vi ikke gjort før, dette blir ikke forutsigbart, for dere vet ikke svaret før dere starter. Nei, det er nettopp den prosessen vi trenger, ikke sant? Og den kulturen er ferdig med å skje, men samtidig erfarte vi da at når vi går ut åpent og spør leverandøren om en dialog på det, og så kommer vi til et... Når vi sett svarene fra leverandørene, så første prosjektet var med, så fikk vi ofte svar på det som de trodde kommunen ville ha, som de hadde kjøpt før likevel, selv om vi hadde snakket sammen. Og den har jeg sett en endring på. Leverandørene har prøvd å åpne mer selv, altså de tør å skjønne. Og jeg tror også så har vi blitt modigere fra kommunesiden på å tørre å spørre etter ting som ikke finnes. Jeg fikk jo kjeft en gang jeg var med på en prosess hvor leverandøren sier, ja, men Tor, dette vet du at vi ikke har. Ja, men dette er det vi skal ha. Skal vi løse dette sammen? Og liksom stikke høl i det har, tror jeg, vi har fått til ganske bra etter hvert. Ja, så kommunen i Sør-Østerdalen er jo et eksempel på kommuner som går sammen om en felles anskaffelse. Ja. Og det er vi kanskje avhengig av, særlig i vår region, hvor vi har så mange små kommuner, da stiller jo kommunene litt sterkere også, og kan sette fagkompetansen sin sammen og samarbeide. Det er kanskje enda viktigere, vil jeg si, da, enn når vi har, eller store kommuner som har store muskler fra før. Ja, så har det et element i seg som handler om at hvis det er mange som spør etter det samme, så skjer det noe. Da investerer leverandøren også i å... svare opp. Og det skjer ikke før det blir etterspørsel. Og disse mekanismene er vi nødt til å henge ihop. Det er derfor dialog er så viktig. Samskaping elsker jeg. Men ja, da har jeg lyst til å høre litt med deg igjen, da, Elise. Så med samskaping, hvordan samarbeider dere med bedrifter eller andre i utvikling av nye løsninger? Og samarbeider jo altså, vi skal samarbeide med bedrifter også. Fokuset vårt er at vi alltid skal begynne med et behov vi har. I hvert fall hvis en forespørsel kommer, så skal vi være helt sikre på at det behovet har oss. Og det er noen som tenker eierskap for det behovet. Og så skal jeg være den første innrømme at vi er ikke så gode på å samarbeide med bedrifter enda. Og vi hadde strategimøte i går, så vi har det på agendaen for 2020 og blir bedre på bedriftssamarbeid. Men vi samarbeider jo med mange andre aktører, og har jo mye nytte til å helse inn, og døkke oblos med partene gjennom workshops for å se på hvordan kan for eksempel oss og miljøer på, ja, om det er fagskolen, eller om det er NTNU, eller andre fagmiljøer, da, hvordan kan vi samarbeide for å løse et behov oss ser. Og så blir det mye prosjektarbeid, da. Ja. Det gjør jo ofte det. Det er fortsatt mye, både små og store prosjekter, men Gunn-Mari, hvordan er det dere opplever det sånn fra bedriftssiden da, å komme i kontakt med det offentlige? De opplever det nok som veldig vanskelig. Det er klart at i Innlandet her, det er veldig mange mindre bedrifter, altså bedrifter med under 50 ansatte egentlig, og som er med i Digital Innlandet. Og klart som liten aktør, det å komme i dialog med sykehuset i Innlandet, eller å komme i dialog med andre bedrifter, er litt vanskelig. Så det å samarbeide i nettverk, at gjennom nettverk så kan man skape arenaene selv. Man blir også en nøytral arena eller markedsplass. Altså når man samles i nettverk eller gjennom nettverk, så er man ikke i en sånn salgsposisjon, som jeg tror det ofte oppleves hvis en bedrift direkte tar kontakt med sykehus eller andre bedrifter, så er man med en gang i en sånn kjøp-salg relasjon. Mens gjennom nettverksarbeid så får man mer, altså får man nøytrale arenaer for å diskutere samarbeid og samskaping. Jeg støtter den veldig, for det har jo jeg erfart bare fra internt at også at når en fan, og egentlig bare personlig og nesten der, når en fan bedriftshenvendelse direkte, så blir du litt mer sånn, her vet jeg ikke helt hvor grensene går en, kan jeg gi det så mye støtte når jeg ikke ga konkurrenten din like mye støtte?
men invitere dere inn til en workshop, og dere eller flere bedrifter, ja, det er ikke så problematisk. Nei, nei. Jeg tror da blir det alt enklere. Ja, og særlig opp mot offentlig sektor, ikke sant? Hvor du har et innkjøpsregime da, i forhold til, som du sier, altså, med å behandle alle leverandører likt, så det er på en måte å ha de der, hva skal jeg si, forprosessene før man da kommer med en anskaffelse eller en utlysning, da har man mulighet til å ha en del dialog og få en del innspill, og at bedriften gjerne vil jo vise fram, mer enn å selge, så ønsker du å vise fram kompetansen sin, eller produktene sine, eller hva de faktisk kan være med å bidra, da. Og som sagt, på en nøytral arena, uten at noen skal føle der at man holder litt igjen fordi at man ikke er i et kjøpsmodus enda. Ja, det er vel vi som klyngeledere er vel ganske enige om det, at klyngene kan brukes til nettopp det, at det er en viktig rolle vi har, å lage de her nøytrale møteplassene. Som du sier, Elise, det er litt sånn, du er litt usikker på hva du gjør når du får en henvendelse fra en enkelt bedrift, men kommer det via oss, så er det enklere å møte opp da. Men Tor, du har jo nå snakket mye om det med behov. At vi må bli bedre til å, eller at leverandører må bli bedre til å forstå med behov, men da må de jo også få lov å ha og prate med de som skal kjøpe noe. Og så sa du noe om at den kulturen for å prate sammen har endret seg litt. Kan du si litt mer om det? Ja, altså vi har i hvert fall åpnet det rommet med å liksom, vi gjør det legitimt, så alle på en måte er trygge i det ved å si at kunngjøre. Vi har kunngjort på Doffin i mange tilfeller at vi er i ferd med å anskaffe et system for å håndtere hjemboende eller velferdsteknologi for å effektivisere kommunens helse- og omsorgssektor, eller digitalisere den. Og det er på en måte en veldig åpen og greie, og hvis hele markedet vet det, så begynner de med henvendelse her og sier at vi er interessert i samtaler, og da har vi på en måte spilt det helt åpent. Og da er det opp til de som napper på den og tar kontakt. Og da har vi et veldig åpent rom til hvor vi kan sitte og snakke sammen. Og så er det liksom, hvor i prosessen begynner vi å snevre den trakta, og hva har vi lov til å gjøre i den rekka som jeg snakket om i sted? Og jeg tror det er veldig viktig for å få et godt resultat til slutt, da. At vi snevrer så sent som mulig. Altså, det er mye arbeid hvis du går ut og sier at alle skal kunne gi tilbud på et så åpen greie. Så først kvalifisere noen leverandører, ellers må du lese deg hjel, ikke sant? Og da har du allerede snevret litt. Og da har du lov til å snakke med dem. Og da er det greit, de andre vet hvorfor de ikke er med videre. Men hvor mye kan du endre hvis du da i de forhandlingene som du ofte har da, kommer frem til at ja, men her har vi enda en måte å løse på som ikke sto i kravspekken. Så har vi et mulighetsrom, mener jeg da, og dette blir en diskusjon, på å kanskje justere kravspekken litt. Hvis behovet vi annonserte var åpent nok, og at vi får da bedre metoder eller flere ting som blir elementer. Et godt eksempel er vi i Elverum, så Sør-Østerdalsregionen har gått sammen med noen leverandører om å utvikle et nytt system for å administrere nøkler, digitale nøkler. Nå la folk få lov å eie låsen sin selv, og vi skal komme inn. Det er det som er behovet. Og hvor vi da i prosessen havner opp med at vi startet med å se på hjemmesykepleien, og så skjønner vi at noen av byggene er kommunale. Og så har vi virksomhetsbygg som også har behovet. Har vi da lov til å bruke samme løsning på flere områder? Og da er det noe av det vi beskrev i anskaffelsen som snevrer inn og sier at da må vi gå på nytt. Så det å ha alt dette på radaren underveis er så viktig. Og det er en kunst, det å lære seg å beskrive behov, da, og ikke hoppe rett på løsning. Ja. Har du noen eksempler, Elise, på noen ganger dere har hoppet rett på løsning, eller skjer det aldri i sluttet sin, Anna? Nei, det kan ikke bare skje. Jo, det tror jeg absolutt har skjedd, og jeg tror det er ganske typisk for mange, ikke bare offentlig, men for folk som kanskje ikke er så kjent med ny teknologi, da, at når du først blir kjent med ny teknologi, så begynner du å se på den og tenke, hva kan du bruke det her til? Jeg hadde jo for eksempel selv ikke prøvd VR-briller før jeg begynte i Sykehuset Innlandet, og så har jeg jo et godt miljø i psykisk helsevern som er gode på bruk til VR-briller, VR-basert simulering. Så jeg fikk jeg prøve de her, og alt jeg så var muligheter. Dette kan man bruke til det, og skal bruke til det. Og så var det noen som sa, ja, men er det ikke like greit å bruke en film? Det er det, Lise. Jo, det er det kanskje. Jeg ser en ny mikrofon. Tusen takk. Så jo da, oss hopper absolutt, eller oss har i hvert fall hoppet til løsninger før i tilfeller. Men har veldig fokus nå på at oss skal starte med behov.
ønsker ikke å gå fra eller å se på løsning først. Ja, og oss har jo også før å takke ja til innovasjonssamarbeid uten at oss kanskje har vært helt sikre på at behovet er der i forkant. Eller sikre at de som har behovet, selv om vi ser behovet, at de som har behovet har eierskap til prosjektet eller løsningen. Da. Og det er jo by på utfordringer, skjønner da. Så der har vi gjort det flinkere. Det er fint, og det er jo litt sånn at vi må trene den innovasjonsmuskelen vår. Da. Altså, vi på eller dere på offentlig side må også trene på det og beskrive behov, og så må bedriftene også kanskje øve seg på å lytte og ikke hoppe rett på løsning. Jeg vet ikke hva... Har du noen erfaringer, Gunn-Mari, sånn fra bedriftens sin side på hvordan det er å ikke hoppe rett på løsninga? Altså, jeg tror det er litt sånn som Elise sier. Altså, det her, altså, man får ny teknologi, eller man kommer, får kunnskap om hva du kan bruke teknologien til, eller bruke data til, og så blir det fort litt sånn her... man setter opp et prosjekt, liksom, hva skal vi bruke dataene våre til? Og så er det liksom, hva kan du ikke bruke det til, på en måte? Altså, de fleste bedrifter i dag har veldig, veldig mye data om kundene sine, eller produktene sine, alt dette her. Og da er det liksom det å klare å avgrense til en problemstilling, da. Ja. Mer enn, altså, for mulighetsrommet er så stort. Mm. Og så tror jeg for mange, altså, det er en helt annen måte å tenke på, for man gir jo egentlig slipp på noe kontroll, og man tar jo også, som du var inne på, ikke sant, større risiko, fordi at man egentlig overlater til noen andre å komme med innspill til løsninger, og man beveger seg ut i faktisk reell innovasjon, fordi at man skal faktisk skape noe nytt og ukjent, eller bruke teknologi eller data på helt nye måter. Så klart at for mange som man egentlig er vant til kanskje å sitte og ha, altså man har inngående kunnskap om produktet sitt eller forretningen sin, mens nå skal man gjøre ting annerledes. Det kan jo være litt skummelt. Jeg tror det handler mye om egentlig kultur og i bedrift, at jeg tror for innovasjon nå, så blir det her med bedriftskultur enda mer viktig, fordi at nå er det ikke sånn at det kan sitte en ledergruppe eller en direktør og på en måte være den som driver innovasjonen i bedriften. Det er ikke sånn... innovasjon vil foregå fremover. Da. Så jeg tror at det her med kultur for innovasjon blir viktigere og viktigere fremover, og hvordan man tenker å jobbe med innovasjon i bedriften og åpner opp for det. Da. Ja, det er veldig fint å høre at det virker jo som både fra de erfaringene du har gjort her, Thor, og det du sier fra sykehuset, Lisa, at vi er jo på gang til å endre den kulturen, og så tar det litt tid. Og så er det dessverre, har vi erfart de siste to årene med pandemi, ikke så lett å skape den dialogen og nøytrale samarbeidsarenaen når man skal møtes digitalt. Altså det der å bygge relasjoner i fysiske møter har også en verdi. Da. Så vi håper jo virkelig at vi nå snart kan åpne opp og invitere folk rundt bordet fysisk, selv om vi har funnet gode måter å gjøre det på digitalt. Men nå tror jeg vi begynner å nærme oss slutten på denne lille debatten, eller samtalen er det vel kanskje mer. Det var veldig spennende å høre hva dere tenker med de ulike erfaringene som dere har. Og så er det sånn nå at vi skal ha en liten pause, sånn at vi er tilbake en klokka 10, sånn at dere rekker å fylle opp igjen kaffekoppen, og så møtes vi en dag klokka 10. Takk for at dere var med. Ja, da har vi fått innblikk i flere elementer som hver for seg er viktige i en innovativ offentlig anskaffelse. Og som dere la merke til både når Thor snakket og i panelet, så snakker man ikke om innovative offentlige anskaffelser hele tiden, men disse elementene som hver for seg er veldig viktige, og som når de settes sammen på en strukturert måte, er med på å hente ut den gevinsten vi faktisk er ute etter når det gjelder millionene og milliardene som skal brukes på innkjøp i det offentlige Norge. Vi går videre i programmet, og da skal vi se på hvordan man kan tilrettelegge for innovasjon i offentlige anskaffelser, et innblikk i hvordan kommunen i Agder og Sørlandet sykehus helseforetak har samlet seg om ett felles mål og går i takt. De etterspør
Og med oss fra Agder, fra prosjektleder for velferdsteknologi i Agder, så har vi Marit Svinland, og hun er med digitalt. Dessverre ikke muligheten til å være i studio her i dag. Men hun koordinerer i hvert fall e-helse og velferdsteknologi i Agder. Hei, mitt navn er Marit Svinland, og jeg er prosjektleder for det prosjektet som heter Innovasjonspartnerskap velferdsteknologi Agder. Tusen takk for invitasjonen til å komme og presentere på konferansen her. Agder består av 25 kommuner, med totalt i overkant av 300 000 innbyggere. Og en har organisert seg i 4 regioner som samarbeider blant annet i forhold til helsetjenester. 10 av disse 25 kommunene i Agder har under 2500 innbyggere, så vi har altså mange små kommuner i Agder. I 2013, når man begynte i Norge med å prøve ut velferdsteknologi, så ble det nasjonale velferdsteknologiprogrammet opprettet, og kommunene i Østre Agder og Lister var en del av dette, i tillegg til at det var noen utprøvingsprosjekter i andre enkeltkommuner. Denne utprøvingen ga oss verdifull erfaring med at bruk av velferdsteknologi er mulig. Det var det jo en del som stilte spørsmålstegn med på den tiden. I tillegg så ga det oss verdifull erfaring med at bruk av velferdsteknologi gir gevinster. Men det ga oss også erfaring med at innføring av velferdsteknologi er krevende. At det i veldig stor grad var avhengig av nøkkelpersoner, at det krevde mye forankring, og at dette krevde komplekse anskaffelser som er krevende for enkeltkommuner å gjennomføre på egen hånd. Selv Kristiansand, som er Agders største kommune, med den gang 85 000 innbyggere, var veldig tydelig på at dette er så komplekst at dette klarer vi ikke på egen hånd. I Agder så har vi som sagt 4 regioner som er inntegnet på kartet her med de ulike fargene. Og disse grønne boksene som dere ser var samarbeid som eksisterte allerede. En hadde et kommunedirektørforum som var kommunedirektørene i de ulike regionene. Altså en hadde 4 kommunedirektørforum etter hvert region. En hadde 4 helseledernettverk, en for hver region. En hadde fagutvalg innen e-helse og velferdsteknologi i hver region. Og en hadde IKT-samarbeid. Og så hadde en også et kommunedirektørutvalg som var en representant fra hver region. Det vi da etablerte, det var dette vi kaller RKG e-helse, som er tegnet inn her i de gule boksene. Og RKG e-helse er en representant fra hvert helseledernettverk, altså en helseleder fra hver region som representerer sin region. Og så opprettet vi et AU-RKG, som også er en representant fra hvert av de 4 fagutvalgene, så da blir en representasjon inn på fagpersonnivå. Og vi oppretter IKT-referansegrupper, som er et samarbeid mellom IKT-samarbeiderne. Og dette kunne vi gjøre fordi vi hadde noen helseledere som var pådrivere, og som så at her trenger vi å samarbeide for å kunne lykkes og for å få til innføring av velferdsteknologi. Så det var bakgrunnen for at vi i januar 2016 etablerte RKG e-helse. Etter at vi hadde etablert RKG e-helse, så gjennomførte vi en felles anskaffelse av trygghets- og varslingsteknologi. Det var i 2016, den ble sluttført i 2017. Det ble også opprettet et kommunalt responssenter som nå er i drift, og vi hadde et felles innføringsprosjekt av velferdsteknologi. Den gang var vi 30 kommuner i Agder, så hadde siden det vært kommunesammenslåing, så nå er vi 25. Men da jobbet vi sammen om teknisk implementering, tjenesteinnovasjon og forvaltning og kompetanseløft. Og parallelt så pågikk det utprøving av digital hjemmeoppfølging. Og vi hadde følgeforskning. Og denne reisen hadde vi ikke klart uten at vi hadde gjort det i fellesskap gjennom det som ble etablert gjennom RKG e-helse. Etter at vi hadde gjort anskaffelsen i 2017, så gjorde Direktoratet for forvaltning og IKT en evaluering av anskaffelsen. Og det resulterte i en rapport som det ligger med en link til. Og det de skriver i rapporten, det er at anskaffelsen var kompleks og stor i omfang. Det ville vært vanskelig for én kommune å gjøre en sånn anskaffelse på egen hånd. Og med å gjøre anskaffelsen felles, kunne kommunene utnytte de sterkeste ressursene på fagområdene på tvers av kommunene. Det bidro til å forbedre og profesjonalisere forvaltning av offentlige anskaffelser. Og alle som har vært med i noen av disse anskaffelsesprosessene, vet at det krever betydelige ressurser, både innen innkjøp, juridisk bistand, teknisk personell og helsepersonell, å gjennomføre anskaffelser. Så det å kunne gjøre det felles gir betydelig spart tid, i stedet for å skulle gjøre det i hver enkelt kommune og for sykehuset.
Evalueringen av anskaffelsen viste også at det førte til en lik teknologisk plattform på tvers av kommunene i Agder, som blant annet har muliggjort det å ha et felles responssenter, og som nå også har begynt å ha en teknisk overvåkning av alarmer, altså motta beskjed dersom det er noe teknisk feil med alarmene. Og det også er det betydelig besparelse i forhold til å skulle gjøre for hver enkelt kommune. Og evalueringen viste at felles anskaffelse kan gi stordriftsfordeler, både i form av mer innkjøpsmakt til å kunne oppnå lavere priser, og i form av lavere drifts- og administrasjonskostnader. Så erfaringene med felles anskaffelse var så gode at RKG e-helse besluttet i 2020 at også neste anskaffelse skulle gjennomføres felles. Denne gangen så valgte vi å gjøre det som et innovasjonspartnerskap. Jeg tenker at suksessfaktorene for RKG e-helse, det handler om dette at helselederne har vært tett på. Det er helselederne i kommunene som vet hvilke behov en har i kommunene, og hvordan man bør jobbe for å få implementert teknologien på en god måte. Det er den som har skoen på, som best vet hvor den trykker. Så det at helselederne har tatt initiativ til RKG, har vært pådriverne, har fått til det felles tette samarbeidet, tror jeg er en av de viktigste suksessfaktorene. I tillegg så tror jeg også det handler om dette at det har vært et operativt nettverk, hvor vi har jobbet med å opprette et responssenter, med å utvikle tjenester innen velferdsteknologifeltet. Det har ikke bare vært et råd hvor man skal mene noe, men man har faktisk skulle utføre og opprette tjenester. Og det har jo gjort at den har vært veldig avhengig av sekretariatets funksjon for å kunne få dette til. Så tenker jeg også at denne tette koblingen mellom fagpersonene i AU-RKG og helselederne i RKG har vært en viktig suksessfaktor. Jeg tror at for å lykkes med å implementere digitale tjenester, så trenger man dette tette samarbeidet mellom ledernivået, som beslutter at det skal gjennomføres og kan prioritere ressurser, og fagpersonnivået. Man er like avhengig av begge nivåene, og man er avhengig av å få til denne tette koblingen. Og det er nok noe av suksessfaktoren, at vi har hatt dette tette samarbeidet mellom AU-RKG og RKG. Og samarbeid er også neste punkt som er tatt med som suksessfaktor, og det handler om tett samarbeid på tvers av kommunene. Vi har fått en kultur hvor vi har en gjensidig tillit for hverandre. Og jeg sier jo at mine nærmeste kollegaer, de sitter spredt rundt i de forskjellige kommunene i Agder, selv om jeg selv er lokalisert i Mandal. Og det handler jo om at en har blitt kjent med hverandre, en har fått bygget tillit, og vi har en kultur hvor vi deler på tvers med hverandre. Og så tror jeg også en suksessfaktor er dette med hvordan vi har organisert arbeidet. Som sagt så er det helselederne som sitter i RKG. De er generelt travle mennesker, så det har vært viktig for oss å få til en struktur hvor de møte på møtene, han deltar, men at det ikke skal ta for stor del av arbeidshverdagen de sin. Så vi har et hyppig, korte, digitale møter. Vi har gjerne kjørt en halv time hver tredje uke. Man kan få gjort veldig mye på en halv time når man er godt forberedt, og en halv time er ofte lettere å få plass til i kalenderen. I noen perioder så har vi også kjørt en time hver måned, fordi vi også har styringsgruppemøter, som de fleste av de samme menneskene sitter i, og at det også har vært en time hver måned, sånn at det blir hver 14. dag totalt. Og dette ser vi har fungert veldig godt. Det at man har disse hyppige digitale møtene, gjør at man får til samarbeidsflyten. Og så ser vi nå, etter to år snart, med pandemi, hvor man ikke har møttes så å si det hele tatt, så ser vi at det er også behov for i tillegg til de digitale møtene og av og til møtes fysisk og ha litt mer tid sammen. Så målet er fremover å kunne ha halvårige fysiske møter, hvor vi da kanskje setter av en halv arbeidsdag for å sørge for at vi beholder disse gode relasjonene. Den siste suksessfaktoren som jeg har tatt med, det er nok dette at RKG e-helse ikke er et beslutningsorgan, men de kan komme med anbefalinger. Og på den måten så opprettholder kommunene sin egen råderett. Og det gjør nok at det er lettere for kommunene å tilslutte seg RKG e-helse, fordi at de oppgir ikke noe av sin egen råderett. Men det gjør jo at det krever en betydelig innsats for å forankre enkeltprosjekter, som for eksempel innovasjonspartnerskapet, som jeg er prosjektleder for. Jeg tok med et eksempel på en forankringsprosess som vi brukte for innovasjonspartnerskapet vårt. Og da trenger jeg ikke lese alle detaljene her, men dette viser på en måte den møteplanen vi hadde. Og når vi da skulle nå ut til alle kommunene og til sykehuset, så hadde vi da 16 møter med kommunedirektører og helseledere.
Så selv om vi har RKG e-helse, så kreves det et betydelig arbeid for å forankre ut i alle kommunene og sykehusene. Og denne tilslutningsprosessen endte da med at vi sendte ut et tilslutningsbrev til hver av kommunene hvor de da tilslutter seg. Og til sykehuset, som jo også er en av oppdragsgiverne for innovasjonspartnerskapet. Og det kan jeg jo ta med, for det viser jo noe av kompleksiteten i dag. At sykehuset, Sørlandet sykehus, er jo en del av Helse Sør-Øst, og er jo forpliktet til å bruke de avtalen som Helse Sør-Øst inngår. Så Sørlandet sykehus, de måtte ta med et forbehold i sin tilslutning om at de må kunne bruke egne eksisterende avtaler for anskaffelse av utstyr eller fremtidige avtaler som Sørlandet sykehus er forpliktet til å bruke, inngått via sykehuspartner eller Helse Sør-Øst. Og det viser jo noe av kompleksiteten i dette. For her pågår det flere parallelle løp, og som er såpass tidlig i prosessene at det er vanskelig å si om disse blir tilsvarende løsninger, eller om de mer vil komplementere hverandre. Oppsummere. Så tok jeg med dette bildet her, som viser dette med at forankringen skjer ute i de 25 kommunene. Koordineringen skjer via RKG e-helse. Og så har vi styringsgrupper som står for styring av prosjekter. Og der er også Sørlandet sykehus representert i styringsgrupper. Og så har vi et offentlig-offentlig samarbeid som da drifter responssenteret og drift i forhold til trygghetsteknologi. Og på bakgrunn av det samarbeidet vi har fått til her, så fikk Agder i 2019 status som reference site 3 av 4 stjerner. Og vi fikk også en EPSA-pris, som er en europeisk pris, for Best Practice Award i 2019. Og det har jo gitt oss muligheter til å komme i kontakt med de beste miljøene i Europa for erfaringsutveksling. Så vi har deltatt i flere EU-prosjekter, og er nå blant annet med i Crane, som også er et innovativt prosjekt, som arbeider med datainnsamling fra innbyggere, og hvordan det kan benyttes i helsetjenestene. Avslutningsvis så kan jeg jo nevne at RKG jobber jo veldig godt, men det er også andre tilgrensende nettverk, som for eksempel KS Digi-nettverk, KS E-komp, OSS, som altså står for Overordnet strategisk samarbeidsutvalg, som er et samarbeid mellom kommune og sykehus, og KOS, Kommunalt overordnet strategisk samarbeidsutvalg, som er samarbeid mellom kommunene. Og disse grenser jo opp mot hverandre. Så vi holder nå på med en prosess for å tydeliggjøre de ulike ansvarsområdene, slik at de ulike nettverkene kan utfylle hverandre på best mulig måte. Med det så vil jeg si takk for oppmerksomheten, og takk for meg. Tusen takk til Marit Svineland fra Velferdsteknologi i Agder. Du har delt hvordan kan man rigge seg for små og store anskaffelser i en hel region. Og det er jo kanskje det vi driver med i Innlandet her akkurat nå. Hvordan skal vi rigge oss for framtiden for å møte dette her? Og hvilke suksessfaktorer er det vi skal ta med oss? Vi fortsetter videre. Det neste på innlederlisten vår, det er Anne-Grete Hol. Hun jobber i Lillehammer kommune. Hun er fagenhetsleder for digitalisering og IKT. Hun er i tillegg utdannet som sykepleier innen ledelse, økonomi og innen offentlig innovasjon. Hun har erfaring som toppleder både fra offentlige virksomheter og fra privat næringsliv. For tiden så tar hun også en master i offentlig ledelse med fordypning i innovasjon. Og fra sine betraktninger fra sitt ståsted skal hun si noe om hva er kommunenes innovasjonspotensial. Vær så god, Anne-Grete. Hei, som sagt, jeg heter Anne-Grete Hol og jobber med både digitalisering og IKT i Lillehammer kommune, men jeg jobber også med innovasjon i noen settinger. Jeg vil først og fremst takke for invitasjonen til å komme hit og si noe om kommunenes innovasjonspotensiale. Og jeg skal også si litt grann om hva som skal til for at vi som kommune skal klare å utnytte det potensialet. Det vil si litt grann om praksisen for hva som skal til for at vi som kommune da skal lykkes med innovasjon. Som dere ser her, og som dere sikkert alle vet, så er det stort fokus på innovasjon i det offentlige. Det er både nasjonalt og fra sentralt politisk hold, og det er også et stort fokusområde innenfor de fleste kommunene våre. Bakgrunnen for det her fokuset mot innovasjon, det er jo at vi ser på
innovasjon som en løsning for å møte de utfordringene vi har per i dag, men også til å møte de utfordringene som vi står overfor i tida framover. Det er jo de utfordringene som vi står i som kommune i tiden framover, som er potensialet for innovasjon. Vi har store utfordringer når det gjelder helse og helsesektoren. Mye av årsaken til det er at vi har og vil få en demografiendring som fører til at vi vil få flere eldre og mindre arbeidskraft i kommunene våre. Dette vil jo si at da må vi levere samfunnsoppdraget vårt, tjenestene våre, på en annen måte innenfor helse, slik at vi klarer å utnytte de ansatte som vi har tilgjengelig til å gjøre de arbeidsoppgavene som absolutt er nødvendige. Så her ligger det store muligheter og store innovasjonspotensialer, sånn som jeg ser det. Og så har vi også det her med redusert økonomisk handlingsrom. Jeg tror med hånda på hjertet at de fleste kommunene opplever i dag at vi har et ganske mye mindre handlingsrom enn det vi hadde tidligere når det gjelder økonomi. Hvordan er det vi skal klare å levere gode tjenester til innbyggerne våre med en redusert økonomi, sånn som det ser ut til å bli i tida framover. Her også vil jeg si at vi må begynne å tenke nytt. Vi må få med oss innbyggerne våre på å tenke nytt på hvordan vi skal levere våre tjenester på en annen måte. Og så er det jo også det som går på bærekraftig utvikling. Og så har vi jo også, i tillegg til det her, så har vi jo det som er klima. Klimaendringer, klimautfordringer. Hva er det vi skaper av problemer for oss som kommune i tida framover? Det kan vi jo sikkert si mye om, men det er mye her vi også ikke vet. Dette her er jo da bakgrunnen. De utfordringene her er jo da også i tillegg da innovasjonspotensialet til kommunene. For dette her vil jo si at vi må finne ut hvordan vi skal møte disse utfordringene her, og så må vi finne nye løsninger. Hva som skal til for at vi som kommune skal kunne utnytte da potensialet vårt. Her vil jeg jo starte med å si at det er toppledelsen i kommunen som har det største ansvaret her. Vi må få de var inne på det i panelet i stad også. Dette her må også få en sammenheng mellom overordnede planer og strategier. Sammen med hvordan vi faktisk utøver det her i det praktiske, i den praktiske utøvelsen vår. Hvordan er det vi skal få til at det blir en sammenheng her? Vi må beskrive hvordan vi skal jobbe med innovasjon og hvorfor vi skal jobbe med innovasjon i de overordnede planene våre og strategiene våre. Og det er særs viktig at det er en sammenheng her imellom det vi sier og det vi faktisk gjør. Og så har vi også kommuneledelsen som har hovedansvaret for det som går på organisasjonskultur i en kommune. Og for å kunne lykkes med å jobbe strategisk godt med innovasjon, så må vi også få på plass en innovasjonskultur. Det må legges til rette for at jeg som ansatt kan komme med gode ideer, og det må legges til rette for at jeg som leder tør å satse på en ansatt og en ansatt sin idé eller en bruker sin idé, og teste ut den ideen i det praktiske. Det kan hende vi feiler, men da er det viktig at vi tar tilbake igjen og ser på og evaluerer hva var det som gikk feil her, og hva er det vi kunne lære av den feilen her. Dette her er særlig viktig for at vi skal klare å kunne jobbe godt med en innovasjonskultur i kommunene våre. Så det som jeg sier her er at på et overordnet plan så må det legges til rette for at vi skal jobbe med innovasjon. Vi som ledere må gå litt grann i oss selv og tenke over hva er det jeg kan bidra med inn her? Er det noe jeg må endre på som leder selv? Er det noen av mine holdninger jeg må ordne eller endre på? Og så må jeg være med da og fronte den innovasjonskulturen som vi ønsker at kommunen skal ha.
Og det høres enkelt ut, men det er og det er ikke sikkert det er det i praksis, men det er det å sette det på dagsorden, se på seg selv, tenke, se seg selv i speilet og tenke over hva er det jeg kan bidra med, og hva er det jeg kan gjøre annerledes som leder. Og så har vi jo dette her med drifta. I det daglige så er det jo i arbeidet i kommunen så er det drifta som er det, det vi har hovedfokuset på. Vi skal drifte, vi skal drive tjenester, vi skal gi tjenester til innbyggerne våre, spesielt innenfor helse, så er det jo 24-7, 365 dager i året, som vi skal drive tjenester. Det er det som på en måte er hovedfokuset vårt. Og da er det det å skape da den her balansen i hverdagen vår, mellom drift og utvikling. Hvordan er det vi skal få til det, slik at vi får til den her gode det fokuset på innovasjon som det vi trenger for å kunne utnytte potensialet vårt. Det vil si at vi må jobbe like godt med begge hender. Og at vi må klare å skape den balansen. Og det er jo hvis vi klarer eller hvis vi setter fokuset vårt på det, at vi skal gjøre det, at det er like viktig med utvikling som det er med drift, at vi klarer å sette ord på det, at det blir satt av tid, at det blir satt av ressurser til å jobbe med utvikling, så er det med på å sette oss i stand til å kunne utnytte da innovasjonspotensialet og til å drive med innovasjon internt i kommunene våre. Så det her med å jobbe med både utvikling og drift og ha like stort fokus på begge deler, det er særs viktig. Og så er det jo dette her med å jobbe, eller at ledelsen legger til rette ved å sette noen rammer og lage noen strukturer på hvordan vi som kommune skal jobbe med innovasjon. Det er mange som tenker det at wow, vi skal jobbe med innovasjon, så her er det bare å fyre løs og komme opp med masse ideer og bare jobbe med dem. Nei, det kan vi ikke gjøre. Det er som en Tore Sætrang sa innledningsvis her, så vi må se på behovet vårt. Vi må ha noen retningslinjer for hvordan vi skal jobbe med innovasjon i kommunene. Dette her er jo da å sette opp. For eksempel hvis du har ansatte som har gode ideer til en løsning, og så kan du legge til rette med at du åpner opp for en sånn ideesluse, en digital ideesluse for eksempel, hvor ansatte har muligheten til å komme med gode ideer. Hvordan er det systemet bak skal da jobbe med den ideen? Hvordan er det vi skal gå videre med den ideen for at det skal bli noe som skal skape en gevinst i andre enden? Og så er det også noe her så er det også viktig det her med å noen ideer kan se gode ut, men når du begynner å jobbe med dem, så er det ikke sikkert at det er så himla gode likevel. Det har vi også mange eksempler på. Så det må være at vi vil starte med et behov, som det ble sagt i panelet her tidligere i dag, og som hvordan at den ideen skal løse et behov, og så er det da videre hvordan er det vi skal jobbe med dette her, for eksempel gjennom en offentlig anskaffelse. Vi har en idé om løsning, det skal vi ikke ha, men vi har et behov som vi skal komme ut til leverandørene med, og så skal vi sammen jobbe fram enda bedre ideer eller forslag eller løsninger på det behovet. Så det her med å lage de rammene og strukturene og organisere oss slik at vi faktisk klarer å jobbe godt med innovasjon internt i kommunen, det er et av de største suksessfaktorene etter min mening for å kunne lykkes med en innovativ prosess. Og så er vi tilbake på det som vi har snakket veldig mye om, dette her med økosystemer, altså at vi må inn i noen nettverk, vi må inn i noen samarbeidsarenaer som kommune, så må du det. Vi har jo et stort, jeg skal si for noe, flere felt rundt oss, flere aktører rundt oss, som kan være med inn i et sånt her økosystem. Og det har det vært snakket tidligere om i dag også, at det her er et sånn samarbeidsfora eller økosystem, som jeg kaller det,
det er viktig for at vi kan kunne lykkes med innovasjon. Men da vil jeg også si det at det er ikke bare det at vi skal samarbeide, men her må vi ha noen strukturer og noen rammer. For jeg tenker at det, for at vi skal praktisk få det her til å fungere, så må vi ha den her gjensidige tilliten til hverandre. Det må være, det skal være what's in it for me som kommune og samarbeide for eksempel med andre kommuner, med leverandører og type sånne ting. Jeg må vite hva er det jeg skal få ut av det samarbeidet. Og i tillegg så må vi som kommune også vite hva er det jeg skal bidra med inn i det her samarbeidet. Hvis du ikke har på plass det her, så vil det bare bli sånn at du er med i et fora for det at det er fint å være med. Men for at det skal bli nyttig, så må man ha på plass denne her. Og det må være et gjensidig tillitsforhold her, og vi skal være på like nivåer. Det er ingen som er bedre enn andre. Det er det ikke. Så det her med å få til de gode samarbeidene, de gode likeverdige samarbeidet, det er... kanskje noe vi, som vi hørte også tidligere i dag, at det er noe vi har blitt bedre til nå enn vi kanskje var før, og årsaken til det er nok at det har blitt satt mer fokus på det. Så dette her med å få til de gode samarbeidsarenaene og vite hvorfor jeg som kommune går inn i akkurat det her samarbeidet her, det må være... Det må være noe du tenker godt igjennom, slik at du ikke bruker tiden din på en samarbeidsarena som ikke gir deg det du ønsker som kommune. Og så er det jo også dette her med, hvis du skal klare å utnytte potensialet, så har jeg så vidt vært inne på dette her med ansatte, at de kan være de som kommer med gode ideer og type sånne ting. Men vi har også innbyggere som kan komme med gode ideer. Vi har brukere av tjenestene som kan komme med gode ideer. Det er masse som kan komme med gode ideer for hvordan vi skal løse ting. Men det jeg også tenker på er liksom, hvordan er det vi skal stimulere slik at vi får inn disse gode ideene. Hvordan er det vi skal stimulere til å få til den innovasjonen i kommunene? Og da er det jo dette her med hvordan er det vi skal kommunisere det ut? Hvordan er det vi skal kommunisere at vi jobber med innovasjon, og hvorfor vi jobber med innovasjon, hva er det det skal føre til, og hva er det vi trenger av deg som ansatt? Hva er det vi trenger av deg som innbygger? Hva er det vi trenger av deg som er i næringslivet, blant annet? Og hva er det vi trenger av deg som bruker tjenestene her? Dette her må også klare å forme det budskapet og oversette godt nok til alle aktørene. Det også er et av suksesskriteriene her, er sånn som jeg tenker. Det er noe med what's in it for me. What's in it for me som innbygger. Hvorfor skal jeg være med på dette her? Hvorfor skal jeg bidra til med dette her? Hvorfor skal jeg, hva er det jeg sitter igjen med her av en gevinst ved å bruke tida mi på dette her, eller ønske å komme med en idé, eller ønske å engasjere meg innenfor dette her? Og så er det jo også det her med så forme et budskap. Du må forme budskapet. Du kan ikke kjøre ut med det samme budskapet til alle. Altså, du må forme budskapet etter den du skal snakke med. Oversette i mange settinger, det må man gjøre. Som toppleder så kan du sikkert ha et mer overordnet språk, og som mellomleder så må du oversette slik at du klarer å formidle budskapet på en god nok måte ut til de ansatte. Og det samme er det jo da med at du må klare å formulere et godt nok budskap ut mot innbyggerne dine. Så jeg vil si at når det gjelder kommunens innovasjonspotensiale, så er det jo da avslutningsvis, så vil jeg si at da er det går på det her med å se på hvilke utfordringer er det vi i kommunen vår har. Hva er det som er spesielt for oss, kanskje? For at vi har de samme utfordringene, men det kan hende det er noen som har dem i større eller mindre grad. Hvilke andre er det som har noen av de samme utfordringene som oss?
Og hvordan det vi da skal sette oss i stand til å kunne utnytte det med de praktiske tiltakene som jeg har tatt opp her i dag. Så avslutningsvis, jeg har ikke noe sånn takk for meg, det har jeg ikke, men jeg vil si at vi er på god tur. Min erfaring at vi har utviklet oss videre, det sa Tor nå om også, at vi har utviklet oss, vi har kommet et stykke på vei, vi har fortsatt igjen et lite stykke, men det bare å jobbe jevnt og trutt med dette her, sette det på dagsorden, få opp de gode praktiske løsningene på hvordan vi skal gjøre det hos oss, og så det bare å sette i gang og fortsette den gode arbeidet med den innovasjon og utnytte det innovasjonspotensialet vi har. Så tusen takk for meg. Tusen takk, Anne-Grete, og du skal jo også være med oss litt videre i panelet. Men takk for at du setter fokus på hva verdien for meg som innbygger også, og hvordan skal jeg formulere det som leder når jeg skal nå mine innbyggere, og hvordan skal vi gjøre dette sammen. Vi for få til å jobbe alene. Vi skaper mye større synergier og resultater når vi gjør det sammen. Med oss videre i panelet, i tillegg til deg, Anne-Grete, så har vi med oss Karl-Erik Steinbach. Han juridisk rådgiver i IT-selskapet Ikom. Du tidligere advokatfullmektig i DLA Piper, og med erfaring fra større anskaffelser både i Forsvaret, Ringerike kommune og konserninnkjøp i Bergen kommune. Anders Gomsnes også med. Han daglig leder for IT-selskapet Naval. Har lang erfaring, blant annet fra DeFi, Forsvarets forsvarsmateriell og helsesektoren, altså Helse Sør-Øst RHF. Og begge disse deltakerne, de med både fordi at de har erfaring som leverandører på leverandørsiden, men også fordi at de har vært oppdragsgivere. Hjertelig velkommen til dere to, og alle tre. Og jeg starter med deg, Anders. Ja, jeg bruker egentlig KS sin definisjon av dette med innovasjon. Innovasjon, det har ingen verdi det, før det blir nyttiggjort. Og for deg som gründer, eier av en litt mindre bedrift, hvordan deres møte med offentlige virksomheter inn i denne innovative anskaffelsesprosessen? Ja, nei, det et godt spørsmål. Det som vi vil begynne kanskje med at en anskaffelse representerer jo en endringsprosess og for så vidt starten på et samarbeid, både for offentlige oppdragsgiver og for oss som selskap. Og for at det skal kunne bli bra, så vi nødt til å ha tid til forberedelse. Og forberedelse, det kan man skape gjennom en veldig tidlig dialog, og det gir oss tid til å forberede oss på, og forstå behovet, forstå hva som vil bli krevet av oss. Og ikke minst gir det oppdragsgiver mulighet til å bli kjent med muligheter, og ikke minst også få konkretisert hva man faktisk ønsker å få kjøpt inn. Og det som kanskje det viktigste for oss jo å ha et tydelig behov, et definert problem som skal løses. Det var jo to setter innledningsvis inne på i dag, at det var veldig viktig. Og for at vi skal kunne ta og vurdere da, rundt dette med å delta og kunne bli valgt, så må vi jo vite hvilken krav, hvilken kvalifiseringskrav som blir stilt til oss, og ikke minst hvordan vi kan vinne eller hvordan vi kan bli valgt, altså hvilke evalueringskriterier som blir brukt. Så det går rett og slett ut på at gjennom en dialog få fram hva forventningen til oss, og hva vi må kunne levere, og hvilken kapasitet vi må ha, og så videre. Og hvis ikke det på plass, så vil det være for stor risiko for oss som et lite selskap å delta. Det kan være en lang prosess, krever en del ressurser å gå inn i prosessen, og utfallet kan være veldig usikkert, og da har man rett og slett ikke ressurser til å kunne prioritere kanskje å delta i en sånn lengre prosess. Og det tror jeg kanskje et lite problem for den type mindre virksomheter, at offentlig sektor på grunn av det, og kanskje ikke at man har hatt tilstrekkelig dialog i forkant, rett og slett går glipp av ganske store innovasjonsøyder. Så det var for så vidt et langt svar på et godt spørsmål, men jeg synes at det der kanskje skoen trykker mest for vårt vedkommende, som en liten virksomhet. Ja, for det å være en bedrift, eller det å drive en bedrift, det handler jo om salg. Det handler jo om å ha medarbeidere i aktivitet og betale lønninger. Og Karl-Erik,
altså, når det kommer en konkurranse om anskaffelse fra det offentlige, liten eller stor, hvor stor kan den være, og hvor liten kan den være for at det i det hele tatt er aktuelt å respondere? Er det størrelsen det kommer an på, eller er det andre ting det kommer an på? Nei, det kommer nok i stor grad an på hvor godt den anskaffelsen eller forespørselen treffer de strategiene og det behovet man har i bedriften. Nei, men jeg ser litt på meg selv som en sånn type anskaffelsesnerd, kanskje. Som jurist så er jeg veldig opptatt av regelverket og bruken av det, men jeg var kjempeglad når jeg hørte Thor sin presentasjon innledningsvis. Jeg er så enig med det som ble sagt der, fordi det er så stort mulighetsrom i det regelverket vi har. Det som offentlig oppdragsgiver, når vi skal inn i innovative anskaffelser, så må vi ikke bare ta den malen som vi alltid har brukt når vi går ut på en anskaffelse. Vi må tørre å legge til side sånn som vi har forespurt tidligere, eller på mer tradisjonelle anskaffelser. Og så må man tenke hva er det vi skal regulere her? Hvordan spilleregler skal vi lage? Og hvordan håndterer vi risikoen i den anskaffelsen? For det egentlig dreier seg veldig mye om. Det er en haug av risiko, og så skal vi gjennom måten vi rigger anskaffelse på, bestemme oss litt hvordan vi skal regulere den risikoen. Hvis du er veldig opptatt av at leverandøren skal være der om 4 år, så er det klart at da må vi stille noen krav til kanskje økonomi og den type ting. Hvis du er veldig opptatt av å heller få inn de små og de nyoppstartede, så må man kanskje tørre å tenke annerledes. Og hvordan man rigger kravene, hvordan man rigger kvalifikasjonskravene, hvordan man rigger tildelingskriteriene, det påvirker eller resultatet kanskje mer enn mange tror. Og her er det jo jobben til de som setter som innkjøpere, den rollen som jeg har vært i mesteparten av min karriere, og kommunisere med de andre i teamet. Du nevnte jo, Kjersti, tidligere her at forankringen er så viktig, toppledelsen og mellomlederne, og jeg tenker at forankring er viktig, men det er også viktig den dialogen som du får der den som setter min kjøpsansvaret forteller, ok, hvis vi evaluerer på det her, så er det den risikoen, eller da er det det vi får. Går vi ut og velger en leverandør ut ifra kompetanse for å finne den riktige leverandøren, så ser vi kanskje ikke på løsning nå. Går vi ut og spør etter løsning, så er det der vi på en måte prøver å regulere risikoen. Og alt dette her henger sammen, så det å tørre å ta seg tid til at offentlige oppdragsgiver har diskutert på forhånd alle delene, alle aspektene i anskaffelsen. Gjør vi det for komplekst, så blir det kanskje vanskelig for de litt umodne og de små å henge med. Så kanskje må vi forenkle en del ting som vi vanligvis synes er viktige hensyn, og som vi ønsker å ha med. Men så vi nå rett og slett sier at nei, ja, det er viktig, normalt har vi det med, men vi ønsker å forenkle denne anskaffelsen. Og da er det noen ting som vi bare må ta ut. Og så tar vi kanskje risikoen på at man der ikke kommer helt imot. Så den tanken med risikoregulering og hvordan vi rigger anskaffelsen, det er det området jeg brenner for, og som jeg synes er kjempespennende. Og det er viktig at hele teamet blir involvert. Og da tror jeg det blir lettere, sånn som Anders var inne på også, for leverandørene å se hva er det som forventes her, hvor er det vi skal inn, hvordan anskaffelser er det som treffer oss, sånn at vi vet er det relevant å være med, eller er det ikke. Ærlighet også, som oppdragsgiver, og tørre å være ærlig, vær så snill. Altså, det har vært med i så mange prosesser der de som skal evaluere har veldig bestemt oppfattelse om kanskje hva de vil ha litt for tidlig, eller at man har sterke meninger, men så tør man ikke si det til leverandøren, og så skinner det likevel gjennom i evalueringen. Da tenker jeg at da bør man som oppdragsgiver være ærlig da. Hvis vi har dårlig erfaring fordi vi har gjort et eller annet prosjekt tidligere, ja, så kan vi jo si det. Eller hvis vi er en vei som vi absolutt ikke vil gå av, fordi en eller annen grunn, ja, ok, løfte opp, vær ærlig og åpen til leverandørene, og så forklare dem enten i en eller annen sånn muntlig dialog, eller i konkurransegrunnlaget. Så det å tørre å være ærlig, tørre å være åpen, tørre å si det man mener, det tror jeg er kjempeviktig.
Det i forhold til, du snakker om å diskutere teamet, og da sitter du jo egentlig og snakker med din juridiske bakgrunn her sånn. Men fra din leverandørside, hvor tidlig vil du egentlig bli involvert i en prosess der kommunen vurderer og lurer og tenker de kanskje skal gå til anskaffelse, kanskje litt usikker på hvilken kontrakt de skal gå inn på? Hvor tidlig vil du egentlig bli involvert? Det er jo som jeg har nevnt flere ganger allerede, at det, som regel er det lurt å bli involvert tidligere. Det var jo snakk om veiledernes kunngjøringer tidligere, der man går ut og sier at vi har tenkt eller vi vurderer å gjøre en anskaffelse. Det er superbra å enten sette sammen et leverandørteam bevisst, eller være åpen for at de som har interesse kan melde sin interesse. Men da vil jeg gjerne poengtere at det er den dialogen før konkurransen ofte kanskje blir litt misbrukt til, eller etter min mening blir litt misbrukt, det er ikke sikkert dere er enige i det, men det er veldig lett at man da er opptatt som oppdragsgiver å prøve å finne hvordan løsning er der ute, hvordan løsning har dere som leverandør, hva er det dere kan tilby oss her, ikke sant? Og så begynner man å tenke og snakke løsning på behovet allerede der, og det synes jeg er litt synd, fordi det oppdragsgiver, altså det vi som leverandør bør bli involvert i, det oppdragsgiver kommer til oss og spør, nå sliter vi med dette her, eller nå ønsker vi å gjøre noe sånt, hvordan bør vi rigge konkurransen? Hvordan bør vi spørre? Hva er det dere ønsker å formidle hvis dere blir involvert? Eller hvilke krav som dere har opplevd tidligere som dere ikke synes var bra, som dere kanskje mestet muligheten til å være med på? Altså man må tenke at den innledende dialogen dreier seg om å finne ut hvordan skal vi forespørre. Fordi det kommer alltid et tidspunkt etterpå der vi skal evaluere løsning, og der vi skal ha forhandling, og der vi skal på en måte diskutere hva er det dere har å tilby og hvordan fungerer det. Så vi må ikke foregripe den i den innledende dialogen. Der er det på en måte alt er åpent, og vi skal bare finne ut okay, hvordan skal vi spørre, hvordan skal vi gjøre det for at dere skal ønske å være med i den konkurransen her, og hva er det vi bør styre under, være forsiktig med. Og der vet jo leverandørene, ofte har jo leverandørene vært med på mange konkurranser, ikke sant? Så da kan de jo gi verdifull innspill. Anders, Karl-Erik sier jo her sånn, det er viktig å involvere bedriftene tidlig, spørre om mange ting, og hvor ofte har du blitt spurt om hvordan kommunen eller fylket skal, eller statlig skal rigge konkurransen for at den skal være attraktiv for dere? Eller dette er problemstillingen vår, har dere i det hele tatt noen tilnærming til denne løsningen? Eller til tilnærming til hvordan vi skal, ideer om hvordan vi skal tilnærme oss problemstillingen? Har du fått noen sånne åpne spørsmål? Ikke sånn ja, nei, men i hvilken grad har du fått det? Og eventuelt kan du dele noen erfaring med oss? Det kan jeg gjerne gjøre. Jeg har jo sittet på andre siden og drevet med innkjøp i offentlig sektor sin side i mange år og kjørt ulike prosesser. Men det jeg har opplevd på, som leverandør er at i veldig liten grad så kommer det ut forespørsler i markedet som er den type åpne, eller det innledes dialoger som er av den type åpenhet. Men den senere tid, det vil jeg si, så har det skjedd veldig store endringer, og en av de tingene som vi har også erfart deltatt i, er jo Startup-programmet, altså den satsingen som DFØ har ledet an. Og det synes jeg er jo egentlig en forbilledlig måte å gjøre det på, at man er veldig tidlig ute, man annonserer en problemstilling, gjerne med en liten videosnutt som er lett tilgjengelig. Og så har man jo en prosess som er finansiert, som gjør det mulig også for små virksomheter å kunne delta i prosessen. Så bare for å bryte litt av, for vi skal forklare hva Startup er. Ja. Det går over et halvt år, ikke sant? Mm. Og bare preget av en plan- og designkonkurranse, hvor dere inviteres som leverandører til å tegne ut eller designe ut hvordan dere ser at behovet kan løses. Mm. Fordi man snakker ofte om disse innovasjonsprosessene som er veldig lange. Veldig lange og krevende. Kanskje de man kjenner, men dette her er en liten sånn lettbent greie. Mm. Ja. Så det er vår erfaring, men det er veldig bra. Og det vil jo oppfordre alle mindre virksomheter som har muligheten til det, og se hvilke typer konkurranser som kjøres gjennom Startup-programmet. Og ikke minst få en debrief der som man ikke når opp, sånn at man kan ta det med seg og komme tilbake litt sterkere neste gang. Mm.
Men dette her med risiko dere, villig til å ta risiko som foretak eller som bedrift. Hvor det den risikoen egentlig? Altså, hvordan forholder man seg til en sånn risiko om at det en usikkerhet der fremme? Vi vet ikke helt hva løsningen blir. Jeg kan gjerne si litt om det, for jeg har jo opplevd at når man skal velge en leverandør, så er det jo en risiko. Og det prøver man jo, den risikoen prøver man å minimalisere gjennom utvelgelsesprosessen og den delen der. Samtidig så er det jo en risiko for leverandøren da, dersom man rett og slett ikke har fullstendig oversikt over behovet, forventninger, de kravene som settes, og går inn i en prosess som blir lengre og kanskje mer krevende og mer ressurskrevende enn det som i utgangspunktet var antydet. Og mange av de innovasjonsprosjektene har jo stor grad av risiko. Det ligger i sakens natur egentlig, at her skal man kanskje utvikle noe helt nytt, nye prosesser. Det er tunge forankringsprosesser, ikke minst, i organisasjonene når man skal implementere løsninger. Så her er det mange ekspertiser som man sammen da, leverandør og oppdragsgiver må faktisk løse og ha en klarhet rundt. Hvor viktig det for dere som bedrifter at denne risikoen avklart sånn innledningsvis? For vårt vedkommende så vil vi gå inn, og jeg veldig bevisst på det i vårt møte med våre kunder. Og vi leverer jo digitalisering altså, til kunder, og det er jo stort sett nye innovative løsninger. Og da er vi hele tiden avhengig av å følge opp risikoen og styre risikoen underveis i løpet. Og vi jobber jo veldig mye med å legge risikoen til de som er best i stand til å ivareta. Vi nevnte jo, jeg snakket om dette med tidlig involvering, dialog, innkjøpers handlingsrom, eller fagenheten sin handlingsrom i forhold til regelverket. Hvor stort egentlig dette handlingsrommet? Det nå en ting, dere skal få lov å svare på det. En annen ting tid møter vi ofte som knapphetsfaktor, eller altså knapphetsfaktoren både tid og kanskje at man sitter for alene. Kanskje man ikke kjenner nok til alle mulighetene som ligger der. Vi har møtt mange innkjøpere som sier at vi vil veldig gjerne, men vi klarer rett og slett ikke å nå overalt. Har du noen råd til de? Det var et vanskelig spørsmål, for det er klart det er en ressurskabal her, men jeg tenker at hvis man først skal ut på en innovativ anskaffelse, så bør man jo prioritere det sånn at innkjøperne får tid og rom til å tenke litt og jobbe litt med den anskaffelsen. Så jeg tror det gjør et godt forarbeid her, litt sånn som å ta noen runder, sånn som ble nevnt tidligere, altså hvem er det som skal bruke dette her, har vi tatt med alle, og så videre. Det kan spare masse tid senere i prosessen. Så det er jo kanskje et dialog eller en melding til ledelsen da, at man kanskje freder litt eller prioriterer en sånn prosess, sånn at man ikke som innkjøper får beskjed om at ja, den skulle helst vært kun gjort i går, og du får bare kaste sammen et konkurransegrunnlag, og her har du en utredning som har gjort, og så kjør på. Fordi, som jeg er inne på, det er så utrolig viktig hvordan vi riker den konkurransen. Så ressursen er jo sånn som det, men det kan jo hende at man kan forenkle litt også, at man ikke trenger å ha de voldsomt store og komplekse. Det kan jo hende at man kan bryte opp elefanten litt, og så hvis det finnes noen fornuftige måter å dele det opp, og at man kan ta en del som litt mindre, og så kanskje gjøre flere parallelle anskaffelser, eller gjøre flere anskaffelser i over tid, sånn at man ikke trenger å ta med alt eller løse hele problemet, at man ser på delene. Det kan jo kanskje hjelpe til. Ja, fordi at det ikke, man skal ikke gjøre en innovativ anskaffelse hver eneste gang man skal kjøpe inn. Man skal gjøre disse her vurderingene utifra alt det dere har som faktorer nå. Vi skal gå ned for landing, men vi kan ikke gå ned for landing uten egentlig å snakke med deg og sånne, Grete. Og det hvordan
Vilket fokus har egentlig kommunene, nå kan ikke du svare for alle da, men hvilket fokus har man på å ta ut gevinsten i etterkant? Nei, det, det som du sier, det jo sikkert veldig forskjellig fra kommune til kommune, men fokuset på å hente ut gevinstene, den er jo stor, men det er liksom det å få det til i det praktiske. Når du har anskaffet en løsning, så er det jo ikke det at løsningen ikke er, at det er det som er til hinder for at vi tar ut gevinstene, men i mange tilfeller så er det jo faktisk vi selv, at vi ikke gjør de endringene i arbeidsprosessene våre, at vi ikke klarer å hente ut det gevinstpotensialet som faktisk ligger der ved å ta i bruk da, den nye anskaffelsen. Så jeg tror at det ligger mye, at det, der er det mye forbedringspotensialer, det er det. Bra, og da får jeg jo egentlig muligheten til å si at hvis man jobber strukturert med metodikk for innovasjon i offentlige anskaffelser, hvor man liksom tilrettelegger for å planlegge for hvilken merverdigift eller merverdi og gevinst man skal ta ut tidlig i fasen, da klarer man å hente ut mer av den i slutten av anskaffelsen også. Tusen takk til dere i panelet, og da skal jeg få med meg Ingrid igjen hit inn i studio vårt. Velkommen, Ingrid. Takk. Ja, det var 2 timer. Hva sitter vi igjen med nå? Jeg har i hvert fall lært veldig mye i dag. Jeg synes det har vært veldig nyttig å høre hva de med skoa på, da, som vi har pratet med, både her i sofaen og de som har vært med digitalt, hva de har erfart. Og så er det jo tydelig at vi har noe på gang nå da, i Innlandet. Mm. Definitivt. Vi har virkelig noe på gang. Vi har fått med mange elementer. Vi har gått til dybden av disse elementene. Det er satt i gang gode aktiviteter. Mm. Og jeg tenker noe med å tenke helheten i dette her er kjempeviktig. Bruke virkemiddelapparatet er viktig. Bruke de modellene eller ressursene som finnes der ute. Dere er ressurs. Vi er ressurs. KS bidrar også nettverk for innovasjon i offentlige anskaffelser, et læringsnettverk der sånn. Gjøre felles prosesser, så man må ikke være alene, men kan spille for hverandres kapasitet, kompetanse. Mm. Det skjer mye. Det gjør det, og jeg tror, nå fikk vi jo høre her avslutningsvis at kanskje man må dele opp elefanten litt, hvis man sitter med et kjempestort problem og ikke helt vet hvor man skal begynne. Kanskje må man dele den opp i litt mindre anskaffelser. Mm. Eller kanskje man faktisk må samarbeide med noen som også har det samme problemet, sånn som vi fikk eksempel på fra Sør-Østerdalen, at kommunene jobbet samlet for å virkelig finne hva er det som er vårt behov. Det tror jeg er viktig, og så håper jeg at vi har lært i dag at det er, vi må snakke sammen, og det, jeg tror det har vært en frykt litt i offentlig sektor for å ha dialog med leverandører, for man er redd for å gjøre noe feil, og i den frykten for å gjøre noe feil, så er det lettere å holde litt tilbake. Men det er faktisk sånn at vi blir oppfordret, og vi skal snakke sammen, vi skal ha dialog, og da er det tar jeg med meg det tipset fra Elise at bruk klyngene til det, for vi er jo her for å være nettopp en sånn nøytral samarbeidspartner, og når vi inviterer inn, så kan kommunen og sykehuset og andre offentlige aktører komme ut på dansegulvet eller møteplassen, og så kan bedriftene få presentere seg, og det kan vi gjøre fysisk, men det har vi også mye gode muligheter for å gjøre digitalt, ikke sant? Vise fram bedriftene og hva slags løsninger de har. Mm. Så vi så jo til Agder. Vi begynner å sy oss sammen her i Innlandet også for å kunne ta ut potensialet. Mm. På dialogkonferanser som vi har, så er det sånn alltid til slutt. Er det et spørsmål vi skulle stilt som vi ikke har stilt? Sitter du igjen med noen nå som du skulle sagt? Nei, jeg tror ikke jeg har så mye mer på hjertet, altså, Kjersti, annet enn at jeg håper at nå er terskelen senket litt, for dere som har fulgt med i dag, at dere kjenner at vi skal i hvert fall ta kontakt med deg, Kjersti, eller med Digital Innlandet Helse Inn, for å få litt hjelp videre, fordi at det er så mange aktører som gjerne vil bidra til å skape gode løsninger på tvers av offentlig og privat sektor. Bra. Og som en oppsummering, i bare få minutter på hva vi har vært igjennom i disse 2 timene her, sånn, så kommer det en liten film, og da takk for i dag, og god dag videre. Ha det! Mennesker er flinke til å løse problemer. Men når vi ikke tar oss tid til å forstå hva behovet egentlig er, så er vi i fare for å bruke feil ressurser.
Vi skaper nye problemer som hverken verden eller virksomheten har råd til. Som offentlig leder har du valgt å bli med på å løse fremtidens oppgaver. Virksomheten din kan gjøre det, samtidig som dere når deres mål. Innkjøp kan nemlig løse store samfunnsutfordringer. Med innovative anskaffelser får du tilgang på de beste løsningene. 5 nasjonale aktører jobber sammen for å inspirere, motivere og støtte virksomheter som skal gjøre gode innkjøp. Gode bestillinger skaper gode leverandører. Du har makt til å be om tilpassede løsninger for din virksomhet og samfunnets behov. Få mer ut av kronene. Bidra til utvikling av fremtidens løsninger. Gå offensivt ut. Bli med i en av Norges kraftigste innovasjonsmotorer. Har du råd til å la være?